Hufs og frest. Det regner. Det har jeg ikke gjort på. Så jeg kan huske. Det er den spanske nasjonaldagen i dag. Og akkurat som det skulle vært 17. mai i Norge, så kommer det regn og dårlig vær og lave temperaturer. Akkurat på denne dagen. Helt typisk. Det har ikke regnet her på det jeg kan huske. Seriøst regn har det i hvert fall ikke vært siden i starten av juni. Og nå dette på nasjonaldagen. Ja, etter langtidsvarslet får dere se hvordan det er i Stavanger nå. Det er faktisk bedre vær i Stavanger. Ja, dere ser bedre vær i Stavanger. Helt til slutt nå skal vi ta med en gammel videoblogg fra turen vår. Ja, hola amigos. Vi er fremdeles i El Campello. I dag var det nå meningen at vi skulle ta toget til Alicante og se oss litt rundt der. Det er vel en av de byene vi har vært relativt korte tid i. For 12 år siden besøkte vi Alicante i ca. 4 timer, så vi har ikke egentlig sett så voldsomt mye av den byen. Har kjørt gjennom den flere ganger, men å kjøre gjennom en by har egentlig liten verdi når det gjelder å vurdere kvaliteten. Ja, vi kom her til jernbanestasjonen i dag. Jeg har jo i flere uker nå hatt litt magesjau. Men i dag så trodde jeg at alt skulle være greit, alt skulle være klart til en tur til Alicante. Men på veien til togstasjonen så begynte jeg å bli ganske så kvalmen. Så jeg fant ut at det var ikke verdt å ta sjansen på en tur. Det hadde jo vært veldig tragisk hvis jeg hadde begynt å spy på toget, for å si det sånn, eller i gaten i Alicante. Så det toget, det lot vi gå, og så satt vi oss ned på en koselig bar på Strandpromenaden i stedet for. Strandpromenaden her i denne byen er egentlig veldig ok, den. Jeg var litt sånn flåsete og sa at det var mye her som minte om Benidorm, men det er jo ikke helt sant da. Benidorm er i en særstilling. Den er så utrolig stygg. Det kom et bilde fra Benidorm helt på slutten, så du kan se selv. For mange år siden så var det jo mulig å reise på pakketur til Benidorm. Men på grunn av at folk fra Norge ikke har lyst til å se sånne svære, høye skyskrapere, så har det blitt slutt på det. Så Benidorm er det ikke lenger pakketurer til. Det er blitt en helt forferdelig by. Men her er det fint. De har et par sår, sånn som det høye huset som nettopp forsvant ut av bildet, pynter jo ikke opp Strandpromenaden. Men sånn utover det så er det rett og slett ikke noe å klage på her. Ølene er vel kanskje litt dyrere enn det vi er vant med fra Merida, men sånn er det bare langs kysten. Altså alt er dyrere her. Men vi kikket jo også på en eiendomsmegler, hva de skulle ha for hus her, og det var ikke noe avskrekkende dyrt. Jeg tror ikke det er så mye billigere i Merida for et tilsvarende hus. Ja, som sagt, stranden er der ingenting å utsette på. Nå har kvalmen min stort sett gått over, så jeg tror at i morgen
så skal vi være i stand til å ta en tur til Alicante. Så det blir vel til at vi blir her på denne campingplassen en natt til. Det har vi ikke bestilt ennå, for å si det sånn, men jeg tror vi gjør det i morgen formiddag, så vi blir her en dag til. Så vi kan ta en tur med toget i morgen. Jeg synes det er litt kjølig her, men det er jo smak og behag. Akkurat hvor mange grader det har vært, det vet jeg ikke, men litt kjølig for en som er vant med temperaturen i Extremadura. Ja, her ser dere et av de høye husene som jeg ikke synes at det burde stått her. Det skjemmer rett og slett litt ut. Men det er jo bare dette ene da. Det er litt sånn, skal vi se, litt tung bebyggelse inne i sentrum også. Men jeg må jo si at det er veldig mye stygge ting hjemme i Mérida også. Og i min fødeby Stavanger, der er det jo, den har jo rett og slett blitt ødelagt den av all nybyggingen. Spesielt det der hotellgreien de har satt opp der som Øgrei hadde utsalg før i tida. Det pyntet ikke opp. Så Stavanger er langt på vei mye styggere enn El Campello, men se på dette bygget. Det pynter heller ikke opp denne byen altså. Dette er et av de sentrumsbyggene som jeg snakket om, som rett og slett ikke pynter opp. Men alle byer har jo sånne sår. Ja, så jeg vet ikke hva vi skal si om dette området heller. Men altså, som sagt, det er minst like stygge ting å finne i Mérida også, hvis vi først er på jakt etter det. Og det kan du jo søke etter på YouTube. Jeg har lagt ut mange videoer av stygge ting i Mérida, så men det er et par bygninger i Stavanger som er verre enn Marbella, for å si det sånn. Altså, bare se en av de siste videobloggene mine hvor jeg sammenligner et bygg i Stavanger med Marbella, av alle ting. Så stygt er det i Stavanger. Dette er tatt fra Finestrat, som ligger rett med Benidorm. Altså, vi dro ikke inn til Benidorm, for den byen er jo helt forferdelig. Dere får ha en riktig god kveld, og så får vi se om vi ikke klarer å komme oss av gårde i morgen. If you don't have any art, you're pretty much lost.